kapittel som er kapittel 5. Forventning, tilfellige variabler, forventning og varians. Så har jeg lagt ut et par beskjeder på Facebook-gruppa. Det er at jeg jobber med øving 3 nå og prøver å bli ferdig med den i løpet av helga. Og i det øyeblikket er ferdig, så legger jeg den ut selvfølgelig på Himmel.x og på Fronter, og gir også beskjed på Facebook-gruppa, slik at dere kan starte så snart den ligger ute. I tillegg til det så har vi hatt litt problemer med å laste opp den andre timen i går på YouTube. Men jeg snakket med han eksperten bak kulissene her, og han forstod slik at han har løst problemet, så vi skal prøve å få den her oppe og gå i løpet av ettermiddagen. Og den kommer, helt sikkert, men i løpet av ettermiddagen kveld. Så da kan dere se, hvis dere misser gårsdagens forelesning, så kan dere se den kommer opp. Greit. Da går vi på dagens tema, eller timens tema, som er kapittel 5, tilfeldige variabler, forventning og varians. Og det første jeg har lyst til at dere skal gjøre, er faktisk å ta opp penna og skrive over ordet tilfeldig. Så har vi et alternativ ord for det, og det er stokastisk. Stokastisk. Så vi skal se på stokastiske variabler, forventning og varians. Og stokastiske variabler, det er et mer vanlig brukt ord, og hvis dere googler stochastic variable, så får du fryktelig mange hit på Google. Du får også veldig mange hit med tilfeldige variabler, men da er stort sett begrenset seg til norsk. Men når dere blir logistikere og økonomer og skal jobbe i et internasjonalt miljø, så er det stochastic variable som er terminologien. Og hvis vi da går på side 134, så har vi definert hva vi mener med stokastiske variabler. Det er en litt teknisk beskrivelse, slik at definisjon, så vi skal ikke gjøre så stort nummer ut av det i definisjonssammenheng. Vi skal prøve å få mer kjøtt på beina når vi tar eksempler. En stokastisk variabel er en størrelse x som kan anta ulike verdier lille x med ulik sannsynlighet. Og da har jeg lyst til å spørre dere et spørsmål. Hvis x er en stokastisk variabel som beskriver antall øyne når jeg tar et terningkast, hva er, og der x da antall øyne, hva er sannsynligheten for at verdien til den stokastiske variabelen er 4. Et terningkast. Hva er sannsynligheten når de har et terningkast at verdien til den stokastiske variabelen x er 4? Det har dere svart på før. Og nå har jeg bare formulert samme spørsmål i termer av stokastiske variabler. Jeg har en terning, og den terningen bare triller jeg. Og terningen er selvfølgelig verdien 1-6. Og hva er sannsynligheten for at verdien til den stokastiske variabelen er 4? Det er en litt mer komplisert måte å si hva er sannsynligheten for at jeg får 4 terninger, 4 øyne når jeg tar et terningkast. Hva er sannsynligheten for at de får en 4 når de har en terningkast? En sjettedel, ja. Rett. Bra. Man har svart han på, og det har også dere svart på tidligere. Og nå spør jeg spørsmålet en gang til, og svaret er det samme. En sjettedel. Hva er sannsynligheten for at den stokast, for at la x være antall øyne i en terning? Hva er sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdien 4. Det er en sjette. Det jeg har lyst til at dere nå skal gjøre, er det at dere tar opp penna deres og skriver rett i kompaniet, for den lille x-en der, det er verdien. Og så setter dere en pil på den der. Så den lille x-en her, sånn. Og så setter dere en pil, verdi. Og så den store x-en, jeg vet ikke om vi skal skrive det sånn, ja, bare for å understreke det. Så at dere er pil sånn. Det er selve variabelen. Selve variabelen.
Og det vi ofte skriver, om vi skriver for eksempel p av x like lille x, så et eksempel på det at p av store x like 4, sånn som dette. Og det terningen vår da, for eksempel. Dette betyr at den stokastiske variabelen store x har verdien 4. Og det her, ja, i tilfellet her, for her lille x 4. Altså den stokastiske variabelen har verdien 4. Men en stokastisk variabel, hvilke mulige utfall kan den stokastiske variabelen ha? Hva er utfallsrommet til den stokastiske variabelen? Hvordan verdier kan den, mulige verdier kan den stokastiske variabelen ha? For x er like antall øyne i en terning. Kan utfallsrommet være 28,2? Nei, hva kan det være? Det kan være 28. Det kan være kun hele tallet ble sagt. Kan det være 28? Hvis vi gjør én terning, kan vi få 28 da? Nei, 1-6, ja, det er riktig. Men det er rett etter hele tallet, det er rett. Så det er 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Det er utfallsrommet. Vi skiller mellom kontinuerlig og diskret stokastiske variabler. Er dere som vet forskjellen på kontinuerlig og diskret? Er dere som har hørt om ordet diskret og kontinuerlig før og vet hva forskjellen er? Opp med hånden. Så ta gjerne fram blyanten og skriv på side 134 at diskret hakkete. For eksempel bare hele sånn, tall sånn som du sier. Og det her er en diskret stokastisk variabel, for det kan ikke ha hvilken som helst verdi. Det er bare hele tall fra 1 til 6. Da er det hakkete. Altså at det går fra 1 og bare rett til 2. Det er ikke sånn at det er 1 og så 1,1 og 1,2 og 1,3 og så helt sånn glatt. Og kontinuerlig, det er da glatt. Og reelle tall, de er kontinuerlige. De kan være hva som helst. Litt tullete sagt. Hvis vi har en urne med kula, så er den kontinuerlig, for den er tellbar. Hakkete, tellbar. Så en kule, en urne, sånn som det her, vi har 70 eller 200 kuler nede i hjulene våre, vi kan telle. Hvis vi gjør det her da, og så gjør vi sånn, og så er det en bøtte med vatten, kan vi telle det? Nei. Vi kan det hvis vi går på atomnivå da. Som atomfysiker så må vi nå bare nevne det. Men vi la oss holde oss på i virkeligheten verden, skal vi si. Så her kan vi ikke telle, her er det glatt. Vatten er bare en glatt masse. Så den er, vatten er kontinuerlig, den er diskret. Og her er et eksempel på det. Aksjekurs. Og den har jeg lyst til at dere skal lese selv. Men før vi gjør det, så går vi på 136. Og på 136, da har jeg egentlig definert en sannsynlighetsfordeling. Det. Og da spør jeg spørsmålet, hva er sannsynlighetsfordeling for terningen vår? Hvis vi skal for eksempel plotte en sannsynlighetsfordeling, og det her kan dere tegne nederst på den siden der, på side 136, kan dere bare tegne, for der har vi så god plass. Og da tegner vi følgende ting. Om vi har sånn, så tegner vi x lik lille x her. Og så har vi her p av x lik lille x, og så er det her lik 0,05, 0,10, 0,15. Og så har vi her 1, 2, 3, 4, det er for lite igjen.
1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og der setter vi bare x lik lille x. Sånn som dette. For at det her blir terningkast. Kan vi skrive sånn da. Terningkast. Kan du gjerne skrive ned der, jeg tror ikke det står i kompendiet. Ikke akkurat her i hvert fall. Hva er sannsynligheten for at dersom den stokastiske variabelen store x har verdien lille x, og der lille x er lik 1? Hva er sannsynligheten for det? Hva er sannsynligheten for at vi får en ener? En sjettedel, ja. Og hva er det dere husker hva en sjettedel er i desimaltall? Det er 0,17, la oss si det da. Så hvis det er 15 her, 16, 17, så er det cirka her, sånn. Eneren er cirka der. Right? Neste. Hva er sannsynlig for at du får en 2 her? En sjette her. Og en 3 her. Og en 4 her. Og en 5 her. Og en 6 her. Dette er sannsynlighetsfordelingen P av x lik x til et forsøk med terningkast. Det sier hvordan sannsynligheten fordeler seg mellom de ulike verdiene. Så her er fordelingen, og hva kan dere si om dette der? Varierer en her, eller er en uniform? En uniform, ja, den samme, den er konstant, den er flat. For det er samme sannsynlighet, en sjettedel, for alle mulige av de seks utfallene til forsøket vårt. Hvis vi har et annet eksempel, som står i kompendiet, det er her, hvis du går på side 36, og så går ett steg bak. Så la oss anta da at aksjene til National Oil Well, de har bare tre mulige verdier. 95 kroner, 100 kroner og 110 kroner. La oss bare si det, at dette er aksjekursen. Og så la oss si da at de har at avhengig av mange faktorer som driftsresultat og omsetning og forventet optimisme i markedet og så videre, så har de funnet ut at verdien sannsynligheten for at det er at aksjekursen til National Oil Well er 95 kroner er 20%, men det er størst sannsynlighet for at det er 100. Det er den mest vanlige verdien for aksjekursen til National Oil Well. Og så er det veldig sjelden, altså bare 10%, at de er på 110. Men da er det mye optimisme om markedet og at de har fått store kontrakter eller et eller annet. Aller først, hva utfallsrommet består av bare tre utfall. Når vi summerer over alle de tre, hva må da summen av sannsynlighetene være? Hva må summen av de tre sannsynlighetene der være? Er det noen som ser det på strak arm? Hvis vi summerer disse, hva får vi? En, ja. Er det riktig? Ja, det er riktig normalt. Så dette er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Hvis vi plotter denne sannsynlighetsfordelingen, da får vi dette resultatet. Og da spør jeg spørsmålet. Dette er fordelingen. Det har litt her og litt der, men aller mest der. Er den der homogen? Den sannsynlighetsfordelingen der, eller er den ikke? Uniform, mener jeg. Er den der uniform?
Nei, den ikke uniform. Og da spør jeg neste spørsmål. En symmetrisk? Altså hvis vi ser symmetrisk om midtlinja her, for eksempel. Symmetrisk om midten. Er den symmetrisk? Altså, i teorien i alle fall, så skal en person være symmetrisk. Akkurat sånn. Om jeg deler meg selv i to, så skal jeg være symmetrisk. Er dette symmetrisk eller asymmetrisk fordeling? Asymmetrisk, ja. Han er litt skakk, for den er litt tyngre på ene siden. Det er rett. Vil da median, typetall og modalprosent, vil den være det samme? Om vi regner gjennomsnitt, typetall og median, vil det være det samme i dette tilfellet? Nei, det vil ikke være. Det vil ikke være det samme, fordi at den er asymmetrisk og litt skakk, og da husker vi det på den figuren vi så på i kapittel 1, i forrige time faktisk, at da vil de tre lokaliseringsstørrelsene være forskjellige. Bra. Da går vi på side 139. Og det kan hende at dere synes dette er kjedelig å repetere, men nå skal vi faktisk begynne å repetere igjen, men litt mer avansert enn før. Litt mer avansert. Side 139. Forventning. Forventningsverdien er altså et mål på tyngdepunktet, husker vi. Det er faktisk det vi så på i kapittel 1. Og det er altså gjennomsnittet i det lange løp. Og en forventningsverdi, det må ikke nødvendigvis være lik den stokastiske en mulig verdi av den stokastiske variabelen. La oss ta et eksempel for det. Forventet antall biler, hvis vi skal ta forventet antall biler som selges i en bilforretning i løpet av en måned. Jo, de forventet å selge 8,7 biler i løpet av en måned. La oss si det. Hva det betyr? Det går ikke an å selge 8,7 biler. Det er jo ikke en lovlig verdi. For det er bare antall biler de kan selge, er jo 1, 2, 3, 4, 5. De selger ikke en halv bil. Hvorfor vil da forventningen av antall solgte biler en måned kunne være 8,7 biler? Hva det betyr? I løpet av 10 måneder så forventer du å selge 87 biler, kanskje? Ja, det kan du si. I løpet av 10 måneder så forventer du å selge 87 biler. Det var en bra tolkning. Det synes jeg var bra. Så det betyr da at en måned så selger du kanskje 10 biler, og så neste måned er 5. Men hvis du tar da på en måte snittet over en litt større periode, så blir det akkurat sånn som du sier, at da blir det over 10 måneder for eksempel, så kan det bli 87 biler. Sånn kan du se på det. Så det betyr at forventningsverdien trenger ikke ha en lovlig verdi engang. For det går ikke an å selge 0,7 biler, det er ingenting som heter. Så selv om verdien til x kan bare ha, du selger 1 bil, 2 bil, 3 bil, 4 biler eller 5 biler, så kan forventningsverdien være en ulovlig verdi. Så skal vi komme tilbake. Definisjon. Dette er en definisjon av forventning. Og det er diskret. Og da vil jeg skrive e av x er lik summe i 1 til n xi gange p av x lik xi. Er dere som kan fortelle meg hva den formelen der sier? Dere som har... Vet hva den formelen der betyr. Hva tror dere E står for? Er det noen som peiling? Jeg skal huske fra kapittel 2 og 4, så opp 3 for den saks skyld, så stod P for, alt går jo på engelsk her da, P for probability, som er sannsynlighet. Og E står for? Kan dere gjøre dette hvis dere vil? Hva står E for? X. Hva betyr expectation? Forventning. Ja. Det er forventning.
Hva er dette her for noe? P av x lik xi. Det er forventnings... det er sannsynlighetsfordelingen. Men jeg vil ha kalt dette noe annet i tillegg. Så hvis vi skriver her... Sans. Ja, i sannsynlighetsfordeling, det skjønner vi at det er. Men jeg vil skrive ett ord i. Som gjengår. Det der er vekting. Er P. Så P her er vektinga, det er hvor mye vi skal vekte hver verdi. Og det her kan for eksempel være, la oss si da, bare for enklere skyld, at hver oppgave på eksamen gir ett poeng. Men siden noen oppgaver er vanskeligere enn andre, så kan en oppgave telle mer enn en annen. Altså vi vekter oppgavene. For noen oppgaver i innleveringen var jo, eller i eksamen var jo bare en halv linje omtrent. Eller nesten bare ja og nei, kanskje i noen ekstreme tilfeller. Mens andre oppgaver, for eksempel Lagrange, var fryktelig mye regning. Ja, men det blir litt urettferdig hvis det er ja og nei spørsmål gir like mye som en kjempelang Lagrange-oppgave. Da vekter vi. Og det her er egentlig vekting. Hvor mye vektes dette? Ja? I kompendiet står det summetegn, ja. Marius, ja. Riktig der nå. Det er et fett om det står Marius eller Nils der nå. Ja, det betyr det samme. Bare at jeg sier at det går fra 1 til 7, for eksempel. Og da kaller jeg n lik 7. Ja, eller kan kalle det m lik 7, da. Det er bare nå. Ok, så dette er forventning. Så vil jeg bare ha, slik at dere ser litt symmetrien her i verden, bare en liten ting til som ikke vi skal gjøre noe stort nummer ut av. Men jeg vil dere skal vite det, slik at om dere blir stoppet på gata og konfrontert med det, så kan dere svare ja, det har jeg hørt om. Hvis vi har en kontinuerlig forventning. Forventning. Og så for eksempel, det var det vi sa her, at vi har vatten i butta vår i stedet for kula. Så her er det summasjon, for her er det tellbart. Da tar vi liksom one by one. Mens her er det vi kaller et integral. Det har dere ikke hørt om sikkert. Opp med hånda, alle som har hørt om integral og kan å integrere. Ok, det er en del av dere. Men det betyr at en sum vil i grenser når vi får ekstremt små kuler, så bør det bli helt bare en glatt masse, vil en sånn summasjonstegn gå over til en integral. Og det er egentlig en S dette her, så gjør det. Dette er en summasjon, og dette her er egentlig bare en S som er strekt ut. Og det betyr at hvis vi har en glatt situasjon, så må vi integrere når vi regner ut en forventningsverdi. Oi, sånn. E av x. Og da tar vi og integrerer fra minusuendelig til uendelig av dx av x ganger f av x. Sånn som dette. Det ene vi skal huske på i den sammenhengen er at det er ganske likt. Det er da at først så har du x'en der, og vi har også x'en her. Det er samme ting igjen. Der og der. Det er likt. Og så bruker vi litt annen notasjon når vi har et tellbart og diskret hakkete situasjon som vi har i vår situasjon. Så det er bare denne situasjonen vi skal se på. Da har vi en sannsynlighetsfordeling som vi kaller P. Mens der kalles det sannsynlighetstetthet. Altså hvor stor tetthet er det. Men ellers er det likt. Og dette er en sum, og dette her er en sum, men altså sum over en glatt masse. Varians. Skal jeg definere varians, og tar bort den der. Så skal jeg definere varians, og det har vi egentlig gjort i kapittel 1M, og nå skal vi definere det på en litt mer generell og avansert måte. Og så har liksom dere skal se symmetrien. Skal ikke se noe når vi er ferdige med kapittel 5,
så skal vi gjøre en sånn oppsummering igjen, sånn som vi gjorde i forrige time, men da med kapittel 2 og 5. For kapittel 2 og 5 er egentlig ganske lik. Og når vi ser symmetrien her, så ser du at det er jammen med ikke så mange formler vi trenger å huske på lær. Det er faktisk ganske få. For det er gjenganger da. I begge fag. Begge kapitler. Så la oss se på varians. Det er igjen en definisjon. Så jeg trenger ikke ha utledning. Jeg trenger ikke stå her og begrunne hvorfor det. Jeg kan si motivasjon for det, men det trenger ikke ha utledning med bevis og så videre. Det trengs ikke. Ok. Skal jeg skrive det her, varians, og det her er det mange som misforstår. Nå må dere følge med. 1 og 2. Hvis dere forstår dette på første forsøk, eller forstår litt av det, så har dere kommet fryktelig langt, for det her er mange som synes er vanskelig. Vi skal definere varians på en veldig kort måte, som litt kryptisk. Det er på en måte det vi vil kalle metode 1. Den vil jeg skrive opp her. Deretter vil jeg definere varians en gang til, på en alternativ måte. Men på en litt mer forståelig måte, slik at vi forstår hva det faktisk egentlig betyr. Komplisert form. Nei, varians av x, det er det samme som e av x minus e av x i andre. Komplisert. Neste. Så kommenterer jeg snart. Varians av x. Alternativ måte. Akkurat samme tingen. Det er det samme som. Sum i er lik 1 til Nils av x i minus e av x i andre gange p av x lik lille x. To formler, tilsynelatende nye formler, og jeg sier tilsynelatende fordi at det er egentlig bare en generalisering av det vi har gjort før, kapittel 1. Vi har begynt på repetisjon. La oss se på dette her. Husker dere hva vi skrev opp her i forrige time, at Boringe, han definerte mean square error, og error, det var altså hvis vi hadde en rett linje, eller hvis det ikke skal være rett linje engang, det kan være hva som helst, men la oss ta det som et eksempel. La oss si at dette er en rett linje. Og noen punkt ligger på linja, og hvis jeg tar et kjempelangt punkt her oppe, da, og det punktet der, har det stor eller liten avvik, altså feil error, i forhold til en regresjonslinje, for eksempel, som du skal lære om senere. Stor eller liten error? Stor. Og den her da? Stor eller liten? Og den der? Ingen error. Det er rett. Så avhengig av hvor mye du er i forhold til et gjennomsnitt, altså en regresjonslinje i dette tilfellet, da, så hvis du har avvik fra linja di, eller gjennomsnittet, så ser vi at dette her er avviket. Så hvis vi vil, så kan dere skrive en sånn en som dette her. Error. Altså avvik. Og det bruker dere altså SEM 200. Avvik. Og dere kan gjøre det samme her, for det her er jo samme ting igjen. Dette er avvik. Eller error. Dette er error. Stort error eller lite error. Men hvis vi skal ta det her i andre, så kan den bare ringe det her mean square error. MSE. Da tar vi ting i andre, slik at her har vi liksom en stor positiv feil. Men la oss si da at vi har et punkt her nede. Bare som et eksempel.
Og da vil det grønne her, og her vil det også være en error. Men den der går jo nesten opp i opp. Så hvis du har stor positiv error, så har du veldig negativ error her. Og de kan jo kansellere hverandre. Men slik at vi legger sammen hele tiden feilen. For det er ikke sånn at en stor feil, hvis du gjør dobbelt feil, så blir det rett. Det er ikke alltid det er sånn. Og derfor så hvis vi kvadrerer det, så får vi alltid en positiv størrelse, slik at vi summerer feil, avviket. Og derfor så når vi kvadrerer dette her, så får vi alltid en positiv ting, og jo mer avvik det er, uansett om det er positivt eller negativt. For det er et avvik uansett. Så jo mer avvik det er, jo større blir den der, jo større blir variasjonen. Så hvis vi faktisk nå ser på første sida i kapitlet her, så vil jeg, selv om alt er relativt her i verden, så vil jeg spørre her. Er det stort eller lite avvik her? Relativt. Bare sånn enkelt sagt. Stort, ja. Det synes jeg. Fryktelig mye variasjon. Og det er ikke sånn at den positive variasjonen og negative variasjonen kansellerer hverandre, så det er ikke så mye variasjon allikevel. Og vi vil finne et mål på noe som sier noe om hvor mye eller hvor lite variasjon er. Uten at ting kanskje, hvis de er heldige, da, så vil det gå i null fordi det er positivt og negativt kansellerer. Og for å unngå det problemet til synlatende, så kvadrerer vi. Og det er varians. Og det er hvor mye. Så varians er en forventning av error. Men la oss se en ting. Hvis varians er en e-expectation av noe, ja, men da bruker vi noen formelen der, da. Så vi bruker den formelen vi har variansen for. Her er det e. Og her er det e. Var er faktisk e expectation? Men det er expectation av error. Altså er lik hvis dere vil. Og dette kan dere gjerne skrive på den formelen der. Det tror jeg er særdeles sunt. Det er den formelen på side 140, midt på siden der. På side 140. Det her er bare varians er lik. Expectation, og skriver vi på engelsk altså, expectation, parentes error, i andre. Right? Det er bare expectation av error i andre. Det er varians. Skal vi skrive det litt mer matematisk? Fortsatt halvmatematisk. Og noe. Expectation. Det er jo e av noe. Og e av error. I andre. Så det er bare e av error. Right? Men error, det er jo det samme som eller error i andre da, hva vi skulle ha. Error i andre. Men error, det er jo det samme som den her. Hver verdi minus forventninga. Men vi skulle ta forventninga med noe. Så hvis den her x-en der går over til x minus e av x. Sånn som det er nå. Så hvis den x-en her går over til x minus e av x. Hva må denne x-en gå over til da? Det samme. Slik at hvis det står x der, så står det på en måte x der. Slik at hvis det blir x minus forventning der, så må det samme bli der. Så vi skal ta e av error. Det er jo samme som å ta e av... Ja, skal vi se noe som vi skal skrive det for å være fornuftig. Det må være summe. I lik 1 til n av error nummer i oppe i de andre. Ja, men error er det samme som summe i 1 til n av. Og ifølge definisjonen så skal vi da ta x i minus e av e, sånn som det her, error i andre. Og siste steget. Hver enkelt verdi, whatever, hva som står her, skal vektes. Det skal vektes.
Jeg må si det en gang til, for dere er opptatt av å skrive dette her, så det er greit. Error nummer i andre. Men, siden varians er en forventningsverdi, så står det jo her at en forventningsverdi, du skal ikke bare summere hver enkelt verdi, men du skal vekte hver enkelt verdi. Så hver enkelt verdi skal vektes. Ja, men da blir det sånn her at når du tar forventning av en errorverdi, da er det ikke bare å ta forventning av errorverdien, for det at hver enkelt errorverdi skal vektes. Og siden hver enkelt errorverdi skal vektes, så må vi gange med da sannsynlighetsfordelingen. P av x lik xi. Og dette der er den versjonen som står her, og som vi synes egentlig er ganske god å bruke. Dette er vekta. Vekter lite eller mye. Jeg har lyst til å føye til helt øverst på side 140. Helt øverst på side 40, der har vi noen sånne bullet points. Skal vi se, jeg tror vi faktisk skal gå på helt øverst på, ja. Og jeg har lyst til å legge til et ekstra bullet point som ikke står der. Hva foreslår dere at vi gjør? Er det et bullet point der som mangler, synes dere, at forventningsvarians er et mål på spredning? Det er greit, for det er jo et spredningsmål. Er det mye spredning, så er det stor varians. Er det lite spredning, så er det liten varians. Og er det null spredning, så er variansen null. Så denne greien, den første greien, er et mål på spredning. Og så står det videre. Varians er også et mål på avvike fra forventning. Ja, men avvike, det kan vi like så godt skrive error da. Avvik, så over her kan dere gjerne skrive error om du vil. Avvik og error, det er avvik fra en eller annen forventning, eller i dette tilfellet en eller annen regresjonslinje. Så avvik er det samme som error. Og det er error fra et eller annet. Jo, hva er det error fra? Jo, det er avvike. Avvike mellom verdien sammenlignet med forventningsverdien. Så hvis vi, la oss si da at vi selger 8,7 biler en måned. Og så neste måned, eller det er snitten da. Vi selger i snitt 8,7 biler en måned. Og så er det en måned så selger vi bare én bil. Relativt sett. Synes dere det er stort eller lite avvik? Ja, det er stort avvik. Det betyr at her er det 8,7 biler minus én. Så det er relativt stort avvik, og så skal vi ta det i andre. Så står det her, gjennomsnitt avvik av forventning, det er jeg enig i, men det vil jeg sagt her, at varians, her er siste bullet points, og det er det vi skriver her, siste bullet points. Varians, som siste bullet point, så det er det siste vi gjør i dag. Varians er en forventningsverdi av error opphøyd i andre. Varians er en forventningsverdi, så det er en forventningsverdi. Det er hva vi forventer. Så varians er en forventningsverdi som er definert her. En vekt av en forventningsverdi. Av error i andre, og i neste time så blir jeg her sammen med Leander og har øvingstime.